Vi kan jo nå se på for eksempel ting som kan få ting til å skje på nettsider. Det første vi kan se på er skriv H2 her. Knapper. En knapp kan du lage med taggen button. Så hvis jeg bare skriv her, button, så slutt på button, så å lagre det her, så utfør det, så finner du en bitteliten knapp under bildet. Det var jo kanskje litt skuffende at den ble så liten, men hvis vi skal få den til å bli større, så kan vi for eksempel skrive det som skal stå oppå knappen. Klikk på meg mellom de to button-tagsene der. Hvis vi lagrer og viser det, og ruller ned her, så ser du at det står klikk på meg her. Men det skjer ingenting. Når annet enn at knappen endrer seg litt, sånn at hvis jeg tar musa over den, så ser jeg at jeg får en heltrukken mørk linje rundt, og hvis jeg klikker på den, så ser jeg at den liksom gir etter når jeg klikker. Så det er da en knapp, det vi har her. Det går an å endre skrifttyp og farge og alt på sånne knapper, men dette er da en sånn standardknapp. Hvordan kan vi få knappen til å virke? For å få ting til å, liksom store ting til å skje i HTML, så bruker man skript. Og den typen skript som brukes i HTML er vanligvis JavaScript. Så man skriver små programmer som utfører ting inne i nettleseren. Og en av de tingene som man kan gjøre ganske enkelt med en sånn knapp, det er da trykker du mellomrom der, og så skriver du omklikk. Her lik. Så to gåsøya. Omklikk betyr når du klikker på knappen, så skal det her skje som står inne i gåsøyet der. Og da må vi bruke litt JavaScript for å få knappen til å gjøre det. Og hvis vi bare skriver en sånn tag, skript, og så skript slutt, så forstår nettleseren at her inni den taggen der, så skal det stå JavaScript-kode. Og en av de vanligste JavaScript-kodene er alert. Alert betyr advarsel eller melding, og så kan vi skrive inni der igjen, du ser at det er vanlig parentes, hallo. Så hvis du nå lagrer det her, pass på at du skriver det helt rett, sånn som det står her, tar vi utfør, in Chrome, ser at det er noe feil i kodingen min, jeg skal gå tilbake og se. Klikker lik. Ja, kanskje vi bare prøver med å ta vekk skript her, og så bare skrive alert. Problemet er at vi har samme typen gåsøya,
Så der hvor det står hallo, der må du bruke et gåsøy bare med en sånn her. Det finner du rett ved siden av enter-tasten. Nå tok jeg vekk der hvor det stod skript. Kanskje det går galt. Vi får se. Lagre igjen. Utfør in Chrome. På denne siden står det hallo. OK. Så der ser du at hvis du klikker på den, så kommer det opp et lite vindu her som sier hallo. Altså det jeg skrev inn i alert-boksen i nettsiden her, altså HTML-siden her. Og vanligvis så skriver man skript foran og bak der, sånn at ikke nettleserne skal misforstå hva som skjer. Jeg tror det her også vil virke. Gå ned der. Så den godtar ikke skripttaggen, så vi tar den vekk. Alert, det er en type meldingsbok som du kan bruke i JavaScript. Veldig enkelt sagt da. Jeg kan jo skrive nesten hva jeg vil inn i her da. Hei på deg. Hvordan går det? Og så lagre. Og så vis. På denne siden står det hei på deg, hvordan går det? OK.